har bygd et stort hus for dyrene våre, et stort basseng for skilpadder og fisker, men ikke glem, alt det her startet fra en ensom og trist blokk. Og det har vært ganske enkelt. Oi, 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 oi! Det er på tide å få orden i alt som vi har samlet til nå. Vi skal bygge vårt hovedhus på øya, og rett etter det kommer en overraskelse, for det er forsvis så jævlig. Jeg ønsker deg hjertelig velkommen til episode 4 av Minecraft One Block. Så i episoden her, folkens, så har jeg to store mål. Og det her er to mål som jeg virkelig føler at, vet du hva, nå trenger jeg dere her. 1. Vi trenger å få tak i lava. Og 2. Vi trenger å få tak i, eller vi trenger ikke å få tak i, vi trenger å bygge vårt hus. Men før vi tar å gjøre det, så må jeg selvfølgelig ta og ødelegge denne blokken her som vi har i midten. Våre kjære, nydelige blokk i Trondheim, for vet du hva? Jeg trenger mer cobblestone, jeg trenger dirt. Oi, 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 tusen takk for at jeg får litt mer dirt også. For om vi skal bygge ut, så trenger jeg selvfølgelig materialer. Er det noe jeg har masse av? Nei, derfor trenger vi noe som er infinitiv. Som for eksempel en cobblestone-generator, og selvfølgelig vann. Men det har vi jo! Nei, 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 nei! Tilbake, da er vi tilbake, da er vi tilbake, da er vi tilbake, da er vi tilbake. Gå tilbake, respawne. I don't give a damn, boy! Åh, vet du hva, jeg har jo drit av, vet du. Ah, har vi ikke noe. Tre slag, nylig, da vet jeg at de går ned på tre slag. Har vi en siste her? Og ja, selvfølgelig, jeg kan jo ikke glemme. Jeg seriøst, jeg krever å få tak i Dark Oak Wood Sapling. Dark Wood Sapling, I don't really know hva det heter. Altså, jeg spiller ikke så i Minecraft, ok? Nei, så er det heksa! Det jeg skulle si da, det var at jeg spiller jo ikke så mye i Minecraft. Jeg bare digger Minecraft, begynner at det er så kreativt spill. Og nå er den tilbake, jeg hørte den, jeg hørte den. Jeg kom da, for å drømme ut da. Nå har jeg dere her poison-greier nå. Kom hit nå. Der da. Kjempebra. Nydelig. Så jeg kan jo ikke skimse av det. Altså, vi har veldig mye. Se der da. Der ble selvfølgelig pickaxe som er underlagt nydelig. Da får jeg plukke opp alt det som jeg har samlet opp. Og det er en god del. 10 nye døper også. Oi, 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 oi. Oi, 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 oi. Kjære folkens, her kom det en sånn kjærlighetskiste igjen. Og da tror jeg nok, oi, mest sannsynlig at vi får en ny fase. Og det håper jeg virkelig. Ja da, vi får en ny fase. Endelig. 5, 4, 3, 2 fingerskloss, 1, kom igjen, gi meg bra! Red Desert, ok, da får vi litt av de forskjellige blokkene, men det liker jeg. Jeg tror faktisk jeg har muligheten til å lage også glass av denne røde sanden her. Come on, baby, come on, give me the glass! Det er sånn jeg skal gjøre, vet du, folkens her, det er sånn jeg skal gjøre, så jeg elsker Red Desert. Jeg har fått noe glass, og da er jeg happy, for da, i alle fall, skjer, folkens, vi har klart å fullføre første veggen her nå av 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Det er ikke det å ta så lang tid. Altså, kan noen fortelle meg eller hvorfor i alle dager det er ræva i Minecraft? Oi, det er en zombo, ja. Oi, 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 en villager trader også. Har du noe bra? Nei. Da greier jeg med navnene, Griffin og Nancy. Oi, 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 et monsterparty. Selvfølgelig, da kom den. Du er i hvert fall først ut, i hvert fall, det vet jeg. Se her, da. Her kommer de. Oi, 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 det var ikke bare en. De var kjapp også, de var kjapp. Oh god damn, ser jeg bare. Crit. Det var mange. Hvorfor er de så mange da? Ah, putt jeg! Boom, bam, boom, bam, bang. Og nå, folkens, nå er det på tide å utvide øya våre, folkens. Har du ikke lagt ned en stor tommel opp videoen her, så må du ta oss og gjøre det med eneste gang. Og har du heller ikke abonnert på kanalen, gjør det med eneste gang. Vi skal ta oss og utvide, og så skal vi ta oss og slå opp huset vårt. Så da er huset, skjønner folkens, og se på den nydelige utsikten her som har satt til å våkne opp til hver eneste dag i denne fantastiske one-block-verdenen vår. Men det er ikke bare det vi har gjort. Jeg har fått en god del spennende folk. Først en liten sånn house store egentlig her, det er liksom lille loftet her nå. Og så har vi selvfølgelig vårt hus, og sånn ser ut vårt nydelige, organiserte rom som vi har her. Det er noen spennende mennesker dere må møte. Og den første er han nede i luringen her. Og se hva han har, folkens. Han har en dark oak-sapling, og det redder oss som bare det. Og ikke bare det, han har også cornflower, altså stormblomsten, som jeg liker å kalle den her. Så skal vi ta en tur bort hit. Vi har jo selvfølgelig også Nancy. Nancy er her. Hun har bare skit. Og så har vi selvfølgelig Griffin. Griffin er da vår farmer. Men det er han fyren her, eller hva heter han egentlig? Quincy var det. Vet ikke om det er et gutte eller jente han, eller hva det ender. Men han... Nei! Den er bort! Kødde! Nei! Han hadde jo en silk touch. Jeg skulle egentlig ha en breaking. Det var det jeg skulle liksom få tak i. Men vi har to dark oak saplings. Som vi ser, da trenger vi to stykker til. En.
2. Så jeg har sett Dark Oak-moden her. Dette er en liten utvidelse til litt flere dyr som vi trenger. Wow, masse kjærlighet bare til meg. Bottle of Enchanting, Emeralds, A Beloved Gift, og vil si at det er nye oppgraderinger. Det vil si at det faktisk er en ny oppgradering. Å fy flate. Så jeg nekter å tro på at jeg kjente å bli skuffet her nå. Nå er det 10 sekunder igjen til vi får en ny oppgradering. Jeg håper at det er noe bra. Det er The Nether. Jeg hadde en gang en idé om å lage absolutt alt av tre. Men i The Nether så spawner Blaze. Og Blazes, de skyter... Og gas, ikke minst. Å fy flate, jeg klarer ikke å forestille meg på hvordan det gjør sånn å se ut. En ting som egentlig Oi, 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 ikke sant? Piglins med en gang. Ho, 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 Brushian 1 og Brushian 2. Snakkes. Kjem ut hit, nei. Ei! Bacon! Kom hit nå! Hvor har jeg egentlig sverdet mitt? Come on! Kan de slutte å slå meg gjennom? Takk. Nå døver jeg meg. Gjennom denne fenskriten her. Der kom en! Ta han! Var det en? Det var en. Oi, dæven. Ok, vet du hva? Nå tyter jeg mer. Der kom en. Der kom Blazen. Ja da! Der fikk jeg, vet du. Riktig nok til 14 emeralds og en bok, men altså, vet du hva? I don't really give a damn. Så følg med her, folkens. Følg med her nå. Vi har fullført taket. Og se på hvordan vår deilige Apple-inspirert park har blitt. Vår sentrale hub, egentlig, til hele dere øyet her. Og vi har vår månblokk i midten, og vi har vår portal, vår Apple-inspirert park, rundt her, som fører oss til Farmlands, som fører oss til eventuelt Skyblock, som fører oss til venstre, som er eventuelt Iron Farm, Cobblestone Farms, den farmsveien her, Mob Farmsveien der, Cove Farms og resten liten av den show, hei. Men så langt vi er på nede tema, så tar jeg meg bedre med Buas. Buas skal være med. Får vi en Blaze igjen? Altså, den går ned på et sekund, og det må hun gjøre. Oi! Ok! Vi er der, ja! Å, fy flate! Du kødder med meg! Åh! Jeg så ikke for meg at det kommer til å spawne to freakings ghasts! Der da, kom igjen nå. Yes, vi fikk det! Yes, Gaster, Weeping, et eller annet, Twisting, et eller annet, og selvfølgelig det vi trenger mest, lavabøtte. Åh, endelig. Endelig fikk vi lava. Vet du hva det vil si? Vi har muligheten til å lage oss en cobblestone generator, og det er akkurat det vi trenger. Og så får vi den der, jeg vet ikke, hva er noe for? Nei! Der kom blisten. Ai, det er gæst! Ta våre døra! Nå, ta, men du! Det er sikkert!